London er trøbbel i hver en brustein, hver pilar. London er trøbbel, jeg kjenner meg så ensom og så bar. Mørke skyer pakker seg i med sinn. Stadig flyt i Themsen kan gi av sin. Jage opp den angen jeg ba forsvinn. For London er trøbbel når du henger fast i hjertet mitt. Det var veldig vanskelig å holde seg, alt oppi det der, altså. Takk for det. Det var veldig, veldig, veldig sant. Det ble veldig nært, og det var veldig mye kjærlighet i det fra Maria, altså. Det var nydelig, altså. Ja, det var kjempe. Veldig, veldig fint. Takk. Det var veldig deilig å få framført en låt opp for sol, men samtidig så jeg jo det at dette her var litt vondt. Jeg hadde tydet på en måte i den teksten at dette her, det er nok noe mer enn bare en låt. Dette her er en fortelling om noe som kanskje ikke var så veldig bra. Det betydde veldig mye for meg. Takk for det. Så hyggelig. Mm.